Dette en podcast fra Liverpool Supporterklubb Norge. Liverpool ligacupmestere, Liverpool FA-cupmestere, og søndag blir det avgjort om Liverpool eller Manchester City skal stå igjen som Premier League-vinnere i året 2022. Arve Vassbotten heter jeg, og med meg i pausepraten The Cop-Out-podcasten i dag har jeg Arild Skjæveland og Torbjørn Flatin. Liga Cup-finalen var en nervepåkjenning med nok av sjanser og avgjørelser på straffespark. Noe mindre nervepirrende ble det ikke da Liverpool og Chelsea igjen skulle møtes i FA Cup-finalen, og igjen kom avgjørelsen på straffespark etter nok av sjanser i selve kampen. Jeg har jo med meg to stykker som vel begge to var på Wembley i helga. Hvordan opplevde dere en ny FA Cup-triumf nå 16 år etter den forrige? Arild, du kan jo begynne. Nei, det var stort. Det var egentlig større enn jeg hadde sett for meg før kampen. Da var det 10 år siden forrige finale og 16 år siden forrige triumf, og det er jo ganske lang tid. Men disse jubelscenene, det var kanskje litt villere enn jeg hadde trodd. Og det var kanskje samtidig en litt sånn lettelse at en vet at sesongen egentlig allerede er en suksess, selv om at det fortsatt kan bli veldig mye bedre, så hadde det vært veldig kjipt hvis den bare skulle sitte igjen med en ligacup og vise at det. Så det var nok litt lettelse, og når det skjer på straffespark i tillegg, så blir det sånn, litt sånn ekstra, tenker jeg. Du var jo også i det jubelscene, Torbjørn. Hvordan opplevde du det? Jo, nei, det var veldig artig å være med på. Jeg har jo liksom en kjenning nå at vi er liksom på en lang sånn triumfferd nærmest, altså. Og det som hvis jeg liksom hvordan jeg liksom opplevde, kan du si, inngangen til kampen, så synes jeg jo først og fremst at vi har et bedre lag enn vi har noen gang hatt. Altså, du går til kampen med en sånn innstilling om at her kan bare motstanderen komme, så skal vi stille opp, og du backer Liverpool uansett. Og så er det liksom litt med i Liverpools måte å leve på, at, holdt jeg på å si, at dramatikk blir uansett. Nå hadde vi en god motstander for all del, altså, så det ble en jevn kamp og, igjen. Men det er et eller annet med det at du er veldig, hva skal jeg si, stolt over det laget som er nå, den troppen som er nå. Det er noe helt spesielt, og jeg tror liksom det er, selvfølgelig det hadde blitt noe helt annet hvis vi hadde ryket her, men altså i sånn generelt så er det en sånn eneste lang triumferd og en sånn good feeling med det. Men altså, det er ikke noe tvil om at hvis du på en måte bryter opp, så er ikke FA-cupen det en gang var når det gjelder betydning, men altså for det for fansen å komme ut til en sånn finale, sånn arena, og så treffe gamle kjente, bygge seg opp, og ingen kan finale bedre enn Liverpool, hverken på eller utenfor banen, spesielt utenfor, vil jeg si. Og det er lang tradisjon, og da skauserne liksom gir av seg selv. Så det er liksom en veldig folkefest i tillegg. Men Liverpool har jo ikke klart å få noe overtak på Chelsea i noen av kampene som har vært spilt sånn i ordinært i denne sesongen med 4 uavgjort, men på straffer der er Liverpool virkelig overbevist mot Chelsea, som de også slo i UEFA Supercup i 2019, og nå da med 3 forskjellige keeper i mål til og med på de straffekonkene. Hva er det dere tenker gjør at Liverpool nå også har blitt såpass gode på straffesparkkonkurranser? Jeg har vel egentlig alltid opplevd at Liverpool alltid har vært gode på straffer. Det er liksom det. Ja, men vi hadde jo en sånn periode hvor de tapte på en måte den der ligacupfinalen mot City, og så Community Shield vel på straffer etter det. Så vi hadde jo et par sånne litt halvveis. Det er mulig jeg følger litt dårlig med, da. Men det har liksom vært oppe i huet mitt at vi har egentlig alltid vært gode på straffer, så det opplevde jeg. Men det er klart det har vel blitt på en måte. Det har nok, som du sier, på en måte blitt vannet litt ut, jevnet litt ut, men jeg mener å huske at vi vant
I hvert fall 8 av de 11 første straffesparkkonkurransene vi var med i, blant annet, og de fleste av dem var veldig viktige. Så det er i hvert fall sånn jeg tenker at Liverpool er gode på straffer, men det er klart at vi har pratet mye om mentale monstre og Jürgen Klopp, og jeg oppfatter jo at det er en del av den mentale monstergreia egentlig, altså det er ikke noe tvil om at den troppen som Jürgen disponerer nå er mentalt veldig sterke, og ikke minst når du kommer nå i en situasjon hvor du kan avgjøre det på siste straffa av de 5 første straffene, og så bommer du den, og du sitter jo med en følelse at da plutselig så er liksom fordelen Chelsea. Mot Chelsea-svingen og likevel så greier å avgjøre det synes jeg var utrolig sterkt egentlig kanskje ikke minst de to som skjøt straff etter de 5 første Klopp nevnte på pressekonferanse etterpå at de brukte eksperter også på dette feltet her ja. Jeg vet ikke hvordan de trener på straffa men sånn har jeg forstått det det handler om å komme inn i et modus der du liksom bare gjør det du har tenkt på forhånd uten å la deg stressa. Disse straffekonkurransene mot Chelsea, så har vi Liverpool skott på var det 11 den første og så 6 av 7 nå. Og den ene misten som kom, da var Mané mot hans omtale som hans beste venn, liksom. Så det tok vel Klopp på seg skyld også, at det var han som hadde sagt han skulle gjøre det motsatte han hadde tenkt, fordi han kjente Mendy så godt, så Jeg vet ikke hvordan de trener på det, men at de er gode på det, er det i hvert fall ikke tvil om. Nei, de har vel brukt denne Neuro 11-folkene fra Tyskland, vel, som er sånn som forsker i neurovitenskap, eller hva det nå er, som vel også har på en måte, i hvert fall i forhold til Liga-cup-finalen, så satt jo de opp egentlig rekkefølgen på hvem som skulle ta hvilke straffer. Denne gangen så var det vel noe sånn, Simikas ble vel spurt om hvilken straffer han ville ta, og sa nummer 7, så det er vel litt sånn blanding der, men det virker jo sånn de har koll på hva de gjør, og som du sa, de har vel trent på en eller annen måte som gjør at de skal klare å gå inn i modus, uansett hva slags anledning det er, og hvor stort det er. Det er vel det som har vært målet med den treningen, hvordan de har lykkes, det vet jeg ikke, men det ser jo i hvert fall ut som de har gjort det. Men det var veldig interessant, for det er akkurat sånn som jeg... Nå er det litt forskjell på å skyte straffer i 6. divisjon enn å skyte avgjørende på Wembley, altså, men jeg har det tatt av en annen straffe, og jeg vil jo påstå det at teknikk og sånn er relativt liten betydning. Det som har betydning er nettopp det at du greier å koble ut alt og bestemmer deg for hva du skal gjøre og greier å gjennomføre, og det er mye vanskeligere enn det kanskje høres ut som, for når du går bort med ballen og teller straffemerket, så ser plutselig keeperen ut som 3 meter og målet som en liten sånn firkant baken liksom, og han kan bare strekke ut armen, så tar han ballen, så må du være tøff nok og mental sterk nok til å allikevel skyte der og tenkt å skyte, så det var veldig interessant å høre da, men jeg mener at det er akkurat det der mentale er definitivt det som er viktigst når du skal ta straffespark i konkurranse, altså kaptein, jeg tror ikke han bommer fordi at han brukte for lang tid på å forberede seg liksom før straffen skulle tas, altså det går veldig individuelt også, føler jeg, men det er klart det, hvis du gjør en god jobb, hvis du har alt på i orden, hvis du er forberedt, så definitivt sikkert en fordel da. Men I mitt huet så er Liverpool god på straffer, så kan det bare diskutere. Det er jo en nordmann med navn Geir Jore da, som er forsker på fotballpsykologi, som er professor for den norske skolen for sportsvitenskap, skal han vist være, som da har sett på hvordan Jürgen Klopp og Thomas Tuchel brukte tiden de fikk mellom ekstraomgangene og straffesparkkonkurransen i FA Cup-finalen, og han mener jo at noe av måten de har gjort det på har påvirket utfallet av straffesparkkonkurransen, for han påpeker blant annet at Klopp på en måte er veldig mye raskere til å på en måte ta avgjørelser, og på en måte virker å ha en klar plan på forhånd, og så når Klopp allerede har liksom valgt sine straffeskyttere, så har ikke Tuchel engang på en måte kommet
ordentlig i gang, så det virker i hvert fall ut som Liverpool har vært liksom litt mer forberedt på det som skulle komme, kanskje, da, enn det Tuchel og Chelsea var, at de på en måte hadde en plan og kanskje gjennomførte den sånn som de ønsket. Så det er i hvert fall slik jeg leser det han skriver. Men vi kan kanskje gå videre fra straffesparkene til Jørgen Klopp, fordi han har jo nå oppnådd sin egen kvadruppel. Han har som første manager i Liverpool-historien vunnet både serien, Champions League, FA-cupen og Liga-cupen. Og i tillegg har han jo da tatt VM for klubblag og UEFA Super League, så 6 store troféer har han nå vunnet. En bragd bare Sir Alex Ferguson har klart tidligere, men da på 6 år mer. Hvordan rangerer dere Klopp som Liverpool-manager nå etter 2 nye troféer denne sesongen? Det må vel bli et spørsmål for Torbjørn, for meg blir svaret litt for enkelt. For meg er det den desidert største. Jeg husker ingenting av Sunes, og av det som kom etterpå, så var vel Rafa den største for meg frem til Klopp kom i 2015. Så nei, for meg er han desidert størst, og selv om at han har forlenget, så gruer han seg jo litt til 2026, og den usikkerheten som kommer etter. Ja, det blir litt sånn. Nei, det er jo bare å få han opp på sokkel, etter min mening. Han er jo helt der oppe. Og han er på en måte en kombinasjon av Shankly og Paisley, som jeg oppfatter som de to største. Du kan si Shankly og Paisley er jo de to største, har vært på veldig forskjellige måter, eller ganske forskjellige måter egentlig. Altså, Shankly er jo en giganten på grunn av at det var han som startet hele det moderne Liverpool. Du sitter jo med liksom en oppfatning av at alt det som vi har opplevd de siste 60 årene har jo sammenheng med at han kom og fikk liksom forandret, snudd opp ned i Liverpool og ambisjoner og måten han startet jobben med, sammen med fansen. Så, men Klopp er jo på noe av det samme. Altså, vi hadde ikke vinnet ligaen på 25 år når han kom, og vi trengte en sånn type. Som kunne skape noe nytt, som kunne liksom legge ned sin innflytelse på det, sin ID på det. Det var rett mann til rett tid, akkurat som Shankly. Og så kan du dra inn Paisley, som da var fantastisk til å hente akkurat de rette spillerne, til å utvikle selve spillet videre og til å sanke pokaler. Og nå er Klopp på en måte i ferd med å begynne den reisa han også, med at vi vinner nesten hvert år, holdt jeg på å si. Vi vinner i hvert fall en pokal gjennomsnitt i hvert år her nå. Så han er helt der oppe, definitivt. Og han kommer til å leve i historia som en av de helt store, og også er det veldig vanskelig selvfølgelig å sette de opp mot hverandre, men han har vel allerede vunnet mer enn Shankly gjorde, men ikke så mye som Paisley. Så jeg tror fremtiden kan kanskje bli den aller største den dagen vi dessverre må ta farvel med. Men definitivt, altså, det er absolutt behov, synes jeg, for at de kan begynne å planlegge og få opp en statue. Bare for å korrigere, men han har jo likt med Shankly nå, for han hadde 2 FA-cupper og 3 seriemesterskap i tillegg til UEFA-cupen, vel, så det er vel på 6-6 der, men det er jo muligheter for å passere nå i vår. Man har jo noen igjen da, til Paisley med hans 14 troféer. Etter 120 minutter og straffe på lørdag så valgte Klopp friske bein mot Southampton og gjorde 9 bytter på laget, som vant 2-1, og slik sett på en måte sendte Liverpool til en ny finale.
gamblingen ser jo teit ut når det ikke lykkes, men når man oppnår det man skal, så er det mer en genistrek. Det virker jo som Klopp nærmest kan sette inn hvem som helst på dette laget, og så får han resultater ut av det, slik som flyten er akkurat nå. Jeg var litt nervøs når den lekkasjen kom på laget, og at det kom til å bli 9 eller 10 endringer. Men ja. Jeg synes det var ekstremt imponerende at det gikk likevel, selv om at Southampton var ganske elendig, så at den klarer å få snudd den kampen der, etter en føler seg kanskje litt bortdømt på den skåringen til Southampton, og likevel så klarer han å løfte seg og skåre 2 mål uten å... Altså, jeg mister jo Joe Gomez til skade, men jeg slapp å risikere egentlig noen utenom Jordan Henderson, som kanskje er aktuell for en... Ja, og Konaté og alle sånn, men liksom som i de 2 neste kampene skal spille. Og likevel så lykkes det, så jeg vil jo også tro at City-laget sannsynligvis samles når de fikk den lagoppstillingen der, for i tilfelle ble det noen jubelscene i Manchester, så det må det ha vært litt grann demotiverende å se at selv om at det var et B-lag, så gjorde de jobben. Jeg synes jo det viser at det er flere spillere her som har vokst i løpet av sesongen, i løpet av den suksessen Liverpool har hatt, så gode som vi har blitt. Altså, jeg føler jo mye av problemet er, hvis du bytter så mange, er at du ofte får kanskje en 4-5 spillere som kanskje er talentfulle, men som behøver litt å støtte seg på. Det var ikke følelsen her, altså det var Elliot kanskje, og de der som du kan si, som var litt yngre, Curtis Jones har vel på en måte kommet litt over den bøygen der, og så var det rutinerte spillere der, og flere av dem som har løftet seg, altså Tsimikas, bare for å dra fram igjen, har jo liksom blitt en spiller som har utviklet seg, og som jo er liksom litt i nærheten til å begynne å utfordre Robertsen, føler jeg. Og du har Minamino som skårer nesten i hver cupkamp. I hvert fall har det vært de hjemlige cupene har vært. Så, sånne typer, så at de har liksom dratt hverandre fram, synes jeg. Men selvfølgelig, dette var kanskje nesten i overkant, for det 2-1 flaterte jo definitivt Southampton. Så nei, det er utrolig imponerende, men jeg sitter med den oppfattelsen at Klopp på en måte har greid å sørge for at det er flere spillere som har vokst, og som bare kan gå rett inn, altså, og som kan være sjefer, selv om de egentlig ikke er i en startelver, og greier å hjelpe dem som på en måte kanskje da trenger en liten sånn hjelpende sånn oppå der. Så det virker utrolig sterkt. Og så har vi bank i bordet, i hvert fall hatt den andre del av sesongen her nå, hvor vi har vært relativt heldige med skader. Jeg har fått lov til å ha en full tropp, og det er jo enkelte spillere her som ikke har vært med i troppen til enkelte kamper, så det er nesten utrolig. Altså Minamino og Oxlade-Chamberlain for eksempel, altså, da var Ox ikke med engang nå, ikke sant? Altså, det forteller ganske mye, synes jeg, det, og hva det, han har å spille med nå, altså. Så det all good. Og det blir vel nok en kamp med mange endringer på søndag, går jeg ut fra. Hvordan tenker dere laget blir til serieavslutningen? Ja, jeg oppfatter jo egentlig nesten laguttaket som litt ganske lett, måtte jeg på å si, men det er som... Ja, får høre. Ja, Alisson, også Trent og Robbo som bekker, også... Jeg regner jo vel med at Van Dijk blir klar, og at også er det, jeg tror nok Konate spiller. Jeg er fortsatt litt Matip-mann. Jeg synes alle tre midtstopperne var gode mot Chelsea på Wembley for øvrig. Jeg synes det er veldig lite å bytte på, holdt jeg på å si, når det gjelder Matip og Konate. Det hadde jeg helt personlig, så er jeg fristet til å si Matip hvis jeg skulle velge sånn, men det er
hårfint, men jeg tror kanskje det blir Konate, og så blir det Fabinho, Thiago Henderson. Ja, hvis han blir klar igjen, Fabinho, da. Ja, ja. Ja, ja. Men, hvis ikke, så blir det vel Keita. Og hvis det var noe liksom, tvil om at det kanskje Keita burde starte, så føler jeg vel kanskje at den FA Cup-finalen på en måte sa at det tror jeg ikke kommer til å skje. Det blir Fabinho, Henderson, Thiago er den foretrukne midtbanetrieren, det helt overbevist om, og de spiller hvis de friske. Det blir overrasket hvis det ikke blir Diaz, Mané, Salah, hvis de friske. Selv om Jota definitivt banker veldig på døra der. Så det kanskje et par plasser der jeg liksom lurer litt på, ellers så tror jeg Jürgen har veldig klart for seg hvem som skal spille da. Og jeg regner jo egentlig med at han stiller det han vurderer som helt opp av lag til søndagen. Det blir jo, det 6 dager til Champions League-finalen, så jeg tror ikke han har så mye tankene på å spare noe. Det må selvfølgelig i tilfelle være hvis de har følinger med en skade. Nei, jeg tror egentlig det mye det samme som Torbjørn, men jeg ser ikke helt for meg at de vil risikere Fabinho hvis det en strekk som han har slitt med, så tror jeg de vil nok safe og vente til neste veke, tror jeg. Vi får vel svar torsdag kveld, kanskje da pleier det å komme noen treningsbilder for om han er tilbake allerede. På midtstopperplass så tror jeg også egentlig det blir Konate, og så får en nå har jo ikke Matip slitt så mye med skader i år, men en føler likevel at de kanskje må være litt grann forsiktig, og så ser jeg for meg at han starter mot Benzema i Champions League-final. Nei, det blir spennende å se om Fabinho blir klar. Han får krysse alt han har for da. Jeg tror egentlig Matip starter det, altså i og med at Konate har spilt i 2 kamper på rad, at han velger Matip foran Konate, men det blir jo spennende å se. Før den avgjørende søndagen så leder Manchester City serien med 90 poeng, og 1 poeng bak er Liverpool, så forutsetningene er ganske enkle. Vinner Liverpool og Manchester City avgir poeng, så er Liverpool mestre. Taper Manchester City og Liverpool bare klarer uavgjort, blir det målforskjell som avgjør, og der har City så mye å gå på at de må tape med 7 mål for at Liverpool skal vinne. Og så har du det scenariet da, som kan gi en playoff-kamp, og det er at Liverpool spiller 5-5, og City taper 6-0. Da blir det playoff-kamp, men det er kanskje ikke det mest sannsynlige utfallet, kan vi vel si. Men for Liverpool er det i realiteten bare en seier det handler om. Har dere også tro på at Steven Gerrard og hans assistent Gary McAllister skal klare å varte opp med et nytt Liverpool-mirakel og sikre Liverpool en trippel, slik de to gjorde i 2001, eller? Jeg så Jamie Carragher sa at dette var en kamp som City vant 99 av 100 ganger, men så kom jo dette med press inn i bildet, og Pep Guardiola og City har gjort veldig mye rart tidligere når de har blitt satt under skikkelig press, og det er liksom kamper de må vinne i Champions League, spesielt enkeltkamper. Så det er jo da sier meg et lite håp, selv om at jeg synes det var litt trasig med den kneskaden til han Esri Konsa i går, at det skal bli Callum Chambers i midtforsvarelag med han Tauron Mings, så jeg ikke er så veldig begeistret for. Men nei, vi må jo bare håpe. Hvordan er det håpet hos deg, Tilbjørn? Hvis jeg skal være ærlig, så er det jo ikke veldig høyt, men for all del, det må være lov å håpe. Altså, det er Manchester City som har alt presset her, for jeg tror jo, ærlig talt, det er veldig få som forventer at City skal sprekke her. Så hvis det skjer, så tar vi selvfølgelig hjertelig imot. Dette her tror jeg blir spennende så lenge City ikke leder. Og det håper jeg i hvert fall blir så lenge som mulig, for det som Ariel er litt inne på, så det kan komme nerver her. De har vel ikke vist at de er verdens beste til å prestere akkurat når de må prestere. De har vel tapt noen viktige semifinaler blant annet, og litt forskjellig de siste årene her. Så det er det litt håpet mitt. Det er liksom, jeg må innrømme at jeg har litt nesten sånne der mareritt-tanker om at pling, her er det 1-0 etter 5 minutter, og så er det liksom. Men hvis det går mer tid her, så kommer håpet til å stige i takt med det, altså. Og det som jeg for så vidt også er enig med Ariel, at det som bekymrer meg litt med Villa er forsvaret, og hvordan de skal greie å stå imot City, det plager meg litt egentlig. Det som jeg prøver å
hva skal jeg si, trøste meg litt med egentlig, er at skal du greie å få til noe mot City, så må du ha mot, og du må nok gjerne ha litt sånne type spillere som litt sånn der trives med å spille sånne kamper på en måte. Det tror jeg kanskje vil jeg ha litt fremover, altså. Danny Ings for eksempel en sånn type som ikke har respekt for noen og som godt kan klappe inn et par mål på nær sagt virkelighetsbane, og vi har Philippe Coutinho der. Og jeg ikke så veldig opptatt av den der Liverpool-connection egentlig, men det klart de har vel ikke noe mot å hjelpe oss, det tror jeg ikke, men det liksom typer som du som går til en sånn kamp at ja, her kunne det vært artig å liksom lage litt kvalm for storfavoritten og sånt, og så det litt som trøste meg litt, kanskje at jeg tror de har typer fremover på banen til å kunne score en goal eller to, altså. For et tidlig Liverpool-mål så kan det spre seg på tribunen hos deg også. For tid å gå, så blir det stress. Jeg er litt den der at i utgangspunktet så er jeg ganske pessimistisk, men vi tar imot selvfølgelig noen gode nyheter der, så for all del, vi må jo champagnen har jeg ikke kjøpt inn, men det kan ikke en jeg gjøre, og så har den stående i skapet for sikkerhets skyld. Ja, men det er som du sier, man må i hvert fall bare håpe på at spenningen varer ut 90 pluss 5 minutter, at det liksom holder seg spenningen, at det ikke er 4-0 på Etihad, og så er det egentlig ikke så mye å gjøre med. Jeg trøster meg litt med at Villa var noe ganske gode mot Liverpool, synes jeg. Ja. Mm. Og City har noe veldig shaky forsvar, da så vi jo mot West Ham. Det blir jo sikkert Fernandinho igjen på siden av Laporte, han ser jo ganske utdatert ut, vil jeg si, og Sinchenko på venstrebekken er ikke all verden mot et lag som angriper, han er jo grei med ball og offensivt og sånt, men så jeg får håpe på litt hjelp fra Oliver Watkins og en som går på de løpene, så for Fernandinho ikke like, så skal jeg bli litt mer optimist, altså. Til siste serierunde så sender Premier League et trofé til Etihad med lyseblå bånd, og et trofé til Anfield med røde bånd. Det har vært noen sesonger tidligere også i Premier League, der sesongen har vært avgjort i siste runde. Du har jo skrevet en sak om det på Liverpool.no, Aril. To ganger tidligere har jo Liverpool og nettopp Manchester City også vært i en lignende situasjon som nå. På tredje gang kan det kanskje gå Liverpools vei. Niende gang totalt det skjer i Premier League-historien. Liverpool var i situasjonen i både 2014, da de trengte et City-tap mot West Ham, det gikk ikke. Og så i 2019, da Brighton måtte ta poeng. De leder jo, og jeg husker denne jubel på tribunen, og han liksom fikk ta litt til å håpe, men dessverre så snudde City og vant 4-1 der. City også har jo vært i denne situasjonen flere ganger, og spesielt den 2012-sesongen, da de vant på målforskjell til slutt, når de skåret to mål på overtid mot Queen's Park Rangers med Aguero i øyeblikket. Men på en måte så kan jo da gi litt grann håp om hvor stressende en sånn siste dag kan være, for QPR, de redder vel plassen til slutt, men det var liksom, City var gedigende favoritter likevel, holdt de på å rote det vekk skikkelig, så en kan jo håpe at det faktisk går denne gangen der da. Ja. Dessverre så har det vært sånn at det lag som har hatt best utgangspunkt før siste serierunde har vunnet alle de 8 i Premier League-historien. 1989 var vel den gangen det gikk andre veien, da var det ikke Premier League, men første divisjon, og da gikk det vel ut over Liverpool når Arsenal vant liggende på overtid på Anfield. Så det har vel skjedd at underdogen har vunnet siste dag. Det høres ut som det er på tide at Liverpool gjør det nå da, Torbjørn. Ja, det kan du si. Men det er liksom, jeg vet ikke, vi tenker liksom, det er en del prat om nå, ikke sant, du hører hva har Liverpool vært Liverpools beste lag gjennom tidene og så videre, og grunnen til at det er en del prat om det nå er jo for at vi er veldig gode, altså vi er helt der oppe, og Det som jeg først og fremst håper nå, fordi at du kan si dette er ikke noe, for meg er dette tidenes beste Liverpool-lag, og det kommer det nok til å være uansett, det tror jeg.
Altså min favoritt, og det har litt med gamle helter og vi og så videre å gjøre, men altså min favoritt har jo vært 78-79 laget hvor de knuste det som var av motstand i ligaen, men de vant ikke noe annet det året. Ja, likevel for meg så har det liksom vært det store laget, og så har andre hatt for eksempel 78-88 med Barnes Bears og sånt, men de vant i gåsøgne bare i ligaen det året da også. Så jeg tror ikke de må vinne The Treble for eksempel for å bli oppfattet som et sånn veldig stort lag, men det er selvfølgelig på en måte viktig at du vinner en av de to store, føler jeg. Altså enten Premier League eller Champions League. Det er det som på en måte kanskje er mest oppe i huet mitt, at bare vi vinner en av dem. Og så er det selvfølgelig den der drømmen om kvadrupel, for den sjansen får du kanskje aldri igjen. Altså det er såpass mye tilfeldigheter og flaks og sånt nå i fotballen og gode motstandere her og så videre, at kanskje får du den ene muligheten, og det hadde selvfølgelig vært helt utrolig, og kanskje om det kanskje skjer igjen, så blir det i hvert fall ikke, kan det fort bli mange år i hvert fall. Så det selvfølgelig det ligger der, at det er en sånn der unik mulighet. Jeg tror noe, tror jeg uansett at vi alle blir fornøyde med sesongen her, nesten uansett hva som skjer, men at jeg er veldig opptatt av at hvis vi kan vinne en av de titlene, så synes jeg det på en måte er litt viktig, fordi at det på en måte befester det storlaget som vi har nå, da. Og så er det litt sånn, det høres sikkert ut som en floskel, og managerne prater om det, ikke sant? Men altså det er tross alt, når det gjelder de titlene og det ene poenget, eller den ene scoringen, så kan det være en tilfeldighet, ikke sant? Og vi kan jo, vi drømmer alle om at fotballgudene er med oss på søndag, men nå er det en gang sånn at skjebnen er ikke først og fremst i våre hender, da. Så, men for meg er det, ser jeg litt mer sånn helhet i det, og at jeg håper at vi i hvert fall tar en av de to store titlene som det står igjen å spille om. Det blir 2, 3 eller 4 troféer for Liverpool denne sesongen, uavhengig av hvordan det går i siste kampen. Du var jo litt innom det, Torbjørn, men hvordan ser dere på det Liverpool har oppnådd denne sesongen så langt, og hvis det skulle komme noen flere troféer? Det er nok den mest spennende og sikkert den beste sesongen der jeg har fått fulgt Liverpool. Det er jo helt utrolig det de holder på med. Ja, for meg er det tidenes Liverpool-lag, og hva skal jeg si, hvis det er noe som på en måte kjennetegner i laget, det kan bli kanskje litt selvfølgelig, men for meg så er det som kjennetegner i laget, er at vi aldri har hatt så mange spillere av det vi kaller verdensklasse som nå. Og for de som går litt tilbake i tida, ikke sant? Altså, vi hadde lag med de tre skottene, Hansen, Sune, Stellish, vi hadde Rush, vi hadde før Clemens i mål, men det var, du kunne liksom, jeg mener at du kunne si at det kanskje halve laget var det du oppfattet som verdensklasse, da, som selvfølgelig er veldig vanskelig å definere, men allikevel. Men nå har vi nesten over hele fjøla, og sånn sett så er det helt unikt, og det er det som jeg kommer til å huske med det laget, tror jeg, uansett at vi hadde aldri B-lag, og så hører det med historien at vi konkurrerer mot en motstander som er en motstander som er bedre enn noe av det vi har konkurrert mot før. Sånn er liksom livet, sånn er historia, men det blir jo liksom litt sånn der, vi prater om at vi har spilt 63, vi kommer til å spille 63 kamper. Og det er nok ganske unikt, for nå har det blitt litt sånn nye regler og sånt, men det var det vi gjorde på 80-tallet også. Vi spilte 60 kamper i året, og der har du også igjen det der med at det kan være litt tilfeldig, fordi bare for å så vidt tilbake til Chelsea, så jeg synes jo vi har spillemessig vært best i begge finalene mot Chelsea.
Nå skal det sies at Chelsea har hatt noen store sjanser også, og så videre, men jeg synes vi har vært spillemessig best, og at vi har fortjent å vinne. Men jeg synes på slutten nå, så var det spesielt ekstra gangene, så så vi sliten ut. Så det har litt med å finne... Nå får vi noen dags hvile og greier og frem til både søndag og senere til finalen, så det er litt med timing hele tiden her for å få akkurat full kraft. Da. Så vi får bare krysse fingrene for at vi på en måte får full uttelling. Men denne sesongen da, synes du det er en suksess allerede? Ja, det synes jeg. Det synes jeg du må si med to køpper, og det har vært veldig moro å vinne dem. Og kanskje så må du si det at skal det være en helt historisk stor sesong, så bør du kanskje vinne en av de to store, men jeg tror allikevel folk kommer til å huske dette som den der Klopp-sesongen, hvor vi spilte alle kamper vi kunne spille. Og jeg tror vi kommer til å vinne mer enn to titler. Så vi må nå se på det, men altså, uansett så kommer det til å være som en stor sesong, det gjør det, men toppen på kransekaka håper jeg gjenstår. Aril, helt til slutt, hvor mange troféer blir det denne sesongen? Tre. Ja. Og da er det siste... Negativ avslutning. Nei, jeg tror vi slår Madrid, så det tror jeg. Og Torbjørn, du lander der du også, eller? Ja. Da håper vi begge får feil at det blir fire. Tre. Skal få ta takk til det også. To, tre eller fire troféer. Jakten fortsetter i hvert fall denne helgen. Håpet lever om et 20. ligagull. Men da trenger vi hjelp av Steven Gerrard. Og utenom Jørgen Klopp er det garantert ingen managere i Premier League som har mer lyst til å hjelpe Liverpool enn akkurat han. Og i neste uke skal vi snakke om hvordan det gikk og lade opp til en ny Champions League-finale. Til da sier vi bare ha det bra så lenge. Ha det bra. Ha det, up the Reds.